Som vi snakket om I går, så spurte dere om dere ville ha en Facebook-gruppe der vi kan diskutere øvingene og også eksamensoppgavene når vi kommer så langt. Så det har jeg gjort. Og på første sida på Himmelek så har jeg laget en liten nyhet av det der. Vi har altså en Facebook-gruppe I faget vårt som har den linken. Måten vi gjør det på da at vi bare... Skal vi se... At vi bare skriver her nå I søkefeltet mat 100 og da kommer det opp en sånn gruppe som det her. Og der ser vi gruppa vår og her har jeg lagt ut noen poster da. Altså problemet med øving 5 diskuterer her. Så det noe dere lurer på så kan dere bare adressere spørsmålene der. Man vil også understreke at all informasjon dere trenger og alt material dere trenger det finner dere altså på Fronter og på Himmeldex. Og så det her bare et ekstra tilbud. Ok. Så her kan og her skrev vi da blant annet at foreløpig kan dere hoppe over oppgave 5, 7 og 9, for disse oppgavene dreier seg om følger og rekker, og det har vi ikke kommet til riktig enda. Det kommer vi til sannsynligvis neste uke. Men det mer enn nok å ta tak I foreløpig. Og her kan jeg komme til å være der en del og sjekke spørsmål og svare på spørsmål. Men som sagt, dette bare et ekstra tilbud for dem av dere som ønsker det. Og bare gå dit nå inn, så kan dere få bli med på gruppa. Greit. Neste lille nyhet, jeg trykker på siste nyheten der. Der spørreundersøkelsen, bli gjerne med på den. Vi setter stor pris på om dere setter av et par-tre minutter på å gå gjennom denne. Det tar ikke lang tid. Så håper vi at det kan være med til at vi blir enda bedre på dette her til neste år. Det kan være alt fra innhold til lyd og bilde, om dere vil ha mer av det her, mindre av det her. Og dere har også et lite fritekstfelt, tror jeg, aller nederst. Her kan du skrive litt fritekst. Og det setter vi pris på. Spørsmål? Skal vi se, der var det faktisk... Jeg tror faktisk vi må laste ned kompendiet, for... det har blitt fjernet herifra. Skal vi se. Det var litt dumt at vi må spise av tiden vår her. Og I der sånn, alle emner matte materiell for emnet jeg ble kastet inn I fronten dokumenter også kompendium og save link s tar jeg det på desktop og sånn Der. Da slår vi på side 195 I kompendiet. 195. Kan vi slå opp der? Det altså del 2 I kompendiet. Og vi skal ta og slå opp kanskje på side 196, for der vil jeg skrive en ting på side 196. Side 196 I kompendiet, der vil jeg skrive en litt sånn oversikt som sier noe om hvorfor 2,7 skilles ut fra alle andre tall I den sammenheng her. Og jeg vil skrive ting som ikke står I kompendiet sånn direkte akkurat her I hvert fall. Så hvis vi tar og jeg tror vi kan skvise det inn her på toppen her tror vi har litt plass for det ikke så mye vi trenger og det bare skal vi se om vi kanskje kunne hatt et annet sted der det passer litt bedre
kan greit bare ha det der. Og det det at hvis vi har nå en funksjon f av x er lik x I andre, så vet vi det at f derivert av x til den lik 2x. Det har vi lært oss nå. For det her en vanlig situasjon, hvis vi kaller den situasjon 1, og så kaller jeg den her vanlig. Og med det så mener jeg at det det vi lærte I kapittel 1 og 2 og så videre I det kurset her. Og da står x-en nede I den vanlige hovedetasjen, om vi kan kalle det det, første etasjen. Om I for eksempel har f av x på en måte den speilvente versjonen av den der 2 I x det så det noe helt annet litt tullete sagt, det her en uvanlig situasjon hvis dette den vanlige, så dette den uvanlige I hvert fall en helt annerledes situasjon enn den andre Den deriverte av den der. Den lik 0,6931 gange 2 opphøyd I xt. Veldig godt spørsmål, og spørsmålet var hvordan kommer vi frem til det. La meg skrive følgende ting. Vi skriver 1 her, og så skriver vi 2 her, og skal prøve å forklare hvorfor. 1. Bruker regel. At når f av x lik a gange x I nt, så f derivert av x lik a gange n x oppe til n minus 1. Den kjenner vi til. Så du kan også spørre spørsmålet, f av x lik x I andre. Ja, hvordan vet du at den derivert av det 2x? Jo, da har jeg vel svart, jo, det den regelen her, som vi kjenner fra tidligere. Og den regelen her igjen egentlig stammer fra definisjonen. Det liksom jordas opprinnelse, definisjonen av bratthet. Og definisjonen av bratthet har noe med trekantene som vi husker å gjøre. Altså jeg mener trekantene her. Skal vi finne stigningen der? Eller området sånn, så har vi det der. Punkt 2. Hvis du tar den funksjonen her, sett inn I definisjonen av den deriverte, og en veldig teknisk definisjon med en grenseverdi, så det limit og så videre, og det f av x pluss delta x minus f av x delt på noe greier. Veldig komplisert uttrykk. Og det var på en måte definisjonen av den deriverte. Så hvis vi setter inn I definisjonen for den deriverte, og bruker det som spesifikt eksempel, og så regner vi en 3, 4, 5 linjer, så kommer vi hit. Det skal ikke vi gjøre. Men det jeg derimot vil at dere skal vite, det hvor det her kommer fra, at det stammer fra definisjonen av den deriverte. Og da
har jeg lyst, og det kan dere kanskje skrive akkurat her, for her har dere et litt større plass, hvis dere vil, på side 196. Og kan dere skrive hovedkonklusjonen, som hovedmeldingen på den lille kommentaren jeg har her. Ja, jeg vil faktisk skrive et punkt 3 her, jeg tror jeg, før vi gjør det her. Punkt 3, hvis vi har f av x er lik 2,7 1828, trenger egentlig ikke parentes her, man gjør det likevel, hvis du tar den funksjonen der og deriverer den, da får du med samme metode som dette. Med andre ord, det tallet der, 2,7, det skiller seg ut fra alle andre tall i verden. Ved det faktum at dersom vi tar og deriverer den funksjonen der, da får vi tilbake den samme funksjonen. Og hvis vi skal skrive et tall her, så har vi vel skrive 2 her nå også. For du kan også spørre spørsmålet sånn som det helt riktig ble spurt her fremme. Ja, hvordan kommer du frem til dette? Veldig godt spørsmål, og dette er svaret. Hvordan kommer du til frem til at den deriverte av 2,7 opphøyd i xt, at det er 2,7 opphøyd i xt? Svaret på det er... Nå har jeg lyst... at vi sammen skal skrive ned en setning på norsk som ikke står i kompendiet, altså vi skal bruke vårt eget kunnskap så langt til å skrive en setning som konkluderer det vi nå har observert. Hvis vi skal si med en setning, det er 2,7-tallet, og vi kan kalle det for E, det her kalles E. Satte bare tre streker, vi kaller det her for E, for en som heter Leonhard Euler, som levde for mange hundre år siden. Hvordan norsk setning skal vi formulere det vi nå har gjort på en veldig kort og grei måte? Nå skal dere hjelpe med. Dette her skal vi bare løse sammen og skrive ned sammen. Og det står ikke spesifikt annet enn indirekte i kompendiet. Tallet 2,7 skiller seg ut fra alle andre tall ved at. Hva vil dere skrive? Skiller seg ut fra alle andre tall ved at.
skilles ut ved at funksjonen e i xt er sin egen deriverte. Funksjonen e i xt er sin egen deriverte. Tallet 2,7 skilles ut fra alle andre tall ved at funksjonen e i xt er sin egen deriverte. Det gjør at det tallet der, 2,7, spiller en veldig viktig rolle innen matematikken og også innen økonomi og logistikk. For det har den spesielle egenskapen der. Og hvis vi ser på hvordan den her ser ut og plotter den, så kan vi ta det her, vi tar de funksjonene der, så har vi funksjonene, eksempel på eksponensialfunksjoner er f av x da, er lik 2 i xt. Vi har h av x, som er lik e, altså 2,7 da, i xt, og g av x, som er lik 3 i xt. Og når vi plotter de tre funksjonene der, da ser de sånn ut. Da ser de sånn ut. Og legg merke til en ting. Eller dere kan få lov å formulere dere selv. Hva er det dere legger merke til? Hva er det første som slår dere her? Bare ved å bruke stirremetoden, gi meg noen egenskaper som disse funksjonene har. For eksempel, hvilken kvadrant lever de sine liv i? Det tror jeg var rett, men jeg hørte det ikke. Stemmer, 1 og 2. For det her er kvadrant 1, det her er kvadrant 2, 3 og 4. Så den lever sitt liv i 1 og 2. Det er rett. Det var egenskap 1. Egenskap 2, har dere noen andre egenskaper som dere ser med det blotte øyet, bare ved å stirre på den funksjonen? Kanonbra. Det skal jeg repetere så alle hører det. Alle, oi sånn. Alle så tre funksjonene her, de skjærer hverandre i ett og samme punkt, nemlig 1. Altså, for hva er f av 0? Da setter vi inn 2 i 0 til, og det blir, og så setter vi inn her h av x, nei, h av 0 er lik e oppe i 0 til, og hva er det? Og hva er g av 0 er lik 3 i 0 til, og det er bra. Alle går gjennom 1 punktum. Skal vi, er det flere egenskaper vi kan se? Kan den der være negativ? Nei, den er ikke negativ. Den lever sitt liv i første og andre kvadrant, og så en eksponensialfunksjon er kun positiv. Det vi kan gjøre da, det er å skrive g av x er like minus. Da blir det på en måte negativt. Men i utgangspunktet, hvis du har en pluss foran her, så er aldri en eksponensialfunksjon som sådan negativ. Den er alltid positiv. Ok. La oss gjøre en liten ting. La oss se på de samme funksjonene en gang til, men jeg tar og setter en minus der oppe, og en minus der oppe, og en minus der oppe. Og da spør jeg spørsmålet. Hvis jeg skal skrive det her på en litt annen måte,
Hva en alternativ, like god, en alternativ skrivemåte til 2 opphøyd i minus x? Når det står minus der. En alternativ skrivemåte til dette. 1 delt på... Ja, det rett, ja. Hva en alternativ skrivemåte til dette? Bra. 1 over ax. Alternativ skrivemåte. Alternativ skrivemåte til dette. 1 delt på 3 i x t. Det her er jo ikke noe annet enn det trikset som vi har brukt mange ganger. Og vi kan bruke trikset begge veier, er det at når det står minus der, så er det bare en annen måte å skrive at den der saken der skal ned i kjelleren. Så minus der oppe betyr at da skal den her ned i kjelleren. Det er det trikset vi har brukt mange ganger. Og det trikset skal vi bruke fortsatt mange ganger. Og nå har vi brukt det liksom baklengs. Hvis vi har et navn på det her, for det er enklere å forholde seg til navn, så har jeg tror ikke det er noe offisielt navn for dette her. Men hvis vi skal ha det som en huskregel, da, så betyr det at han minus her går ned i kjelleren. Skal vi kalle det her kjellertrikset? Jeg vet ikke. Kjellertrikset. Da har vi i hvert fall et navn på det som er mer som en huskeregel. Det er ikke noe offisielt dette her, men det er i hvert fall noe vi kan bruke for å huske på dette kjellertrikset. Men kjellertrikset kan gå begge veier, og analogien til virkelig verden er at det går an bare å gå opp og ned fra kjelleren. For hvis dere husker det der priselastisitet eksempelet vi hadde, så hadde vi ikke en funksjon som så sånn ut. Var det ikke det? X av pris var like en konstant delt på pris oppe til 1,3. Stemmer det? Ja, og så ja, nå kan vi være lur, og så tar vi å skrive om den der på litt annen måte. Og hva var den der omvendte kjellertrikset da? For da går vi ikke ned til kjelleren, men opp av kjelleren. Hva blir dette? Riktig, det blir C ganger P opphøyd i minus 1,3. Det er rett. Litt tullete sagt, omvendt kjellertriks. Omvendt. Kjellertriks. Og hvis vi tar og plotter det så der, så ser funksjonene sånn ut. Nevn en egenskap som du ser at den funksjonen der har, bare sånn ved å stirre på funksjonen med det blotte øyet. Nevn en egenskap eller to som vi ser at også disse minusfunksjonene her har. Nevn en egenskap eller to som de har, også disse minusfunksjonene. Er de positive i hele fjøla? Er de positive eller negative? Noen sier negativ, noen sier positiv. Disse funksjonene der, er funksjonsverdien positiv eller negativ? Funksjonen som sådan er positiv, fordi at du ligger hele tiden ovenfor her. Så du er ovenfor null til enhver tid. Men du har lov å ha negative argument. Det er lov å ha. Altså, det er lov å ha, la oss regne ut en av verdiene. La oss regne ut den røde, for eksempel. For x lik minus 3. Alle tar frem kalkis her og nå, og regner ut det her.
f av minus 3. Skal vi regne den sammen? Alle tar fram kalkisen og regner her ut for å teste. La oss se hva det her blir. Når vi setter inn det, så blir det 3 opphøyd i minus. Og hva skal jeg skrive inn i parentesen der? Skal jeg skrive minus 3 eller pluss 3 inn i parentesen der? Det er rett. For det her betyr, når det står minus 3 der, da skal vi bytte ut x-en med minus 3. Og hva blir det? 3 ganger 3? Eller hva blir det her 3 opphøyd i? 3 opphøyd i. Og det blir... Ja, det trengte vi ikke kalkes den gang. Stemmer det sånn noenlunde? Nei, søren, det var 2 det skulle være vi skulle se på. Ikke sant? Det var den her vi skulle se på. 2-eren var det. Så da var det de som tok litt feil. F-en er 2 det, vet du. 2. Og hva 2 i tredje? 8. Det trengte ikke kalkes den gang. Stemmer det sånn noenlunde? Ja. Hva ellers kan vi si om... La oss regne ut den litt vanskeligere enn da. I minus 1,5, hva får vi da? Da får vi f av minus 1,5. Det er lik 2 opphøyd i minus minus 1,5. Og det blir 2 opphøyd i 1,5. Og det er kalkesarbeid. 2,82. Ja, det er nok det. Også det er litt under 3. Stemmer det sånn noenlunde? At det er litt under 3? Ja. En egenskap til dere, jeg har lyst til at dere skal observere. En siste egenskap jeg har lyst til at den skal observere. Ellers er 0. Nei, ellers er 1-eren. Det gjør den uansett. Helt avsluttende. Hva er brattheten til disse funksjonene her? Og det eneste jeg ønsker, det er om en positiv eller negativ. Vi er ikke interessert i et tall her. Men vi kan si i hvert fall hvordan retningen går. Er brattheten positiv eller negativ eller flat? Hva er brattheten her? Positiv, negativ eller flat? Den er negativ. Den er på vei nedover. Så når du har minus her, så er den på vei nedover. Ok, la oss gå tilbake til forrige eksempel vi så på. Her. Her var det bare med pluss oppi her, ikke sant? Her var det pluss der og pluss der. Hva kan du si om brattheten her i dette tilfellet? Positiv, ja. Så når det er minus her, så er brattheten eller den på vei nedover. Er det positiv, så er den på vei oppover. Så det vi faktisk bruker å si da, det er at den her bruker å decaye eksponensielt, altså dør ut eksponensielt, sier vi ofte. Så det her har faktisk noe med, innen fysikken, radioaktivitet å gjøre. At radioaktivitet, den kan ha i noen tilfeller eksponensiell decay. Enten går det døren ut fryktelig fort, eller så vekst den veldig fort, og da blir det en eksplosjon ut av det. Så tenk på det at det her er rare matematiske egenskapene her. Det der er 2,7-greia som har den egenskapen. Det kan faktisk ha noe med radioaktivitet å gjøre. Men kanskje enda viktigere for oss, det kan ha noe med økonomi å gjøre. Og det kan ha noe med logistikk å gjøre. Og det er ikke sikkert at vi ser akkurat nå, for nå er det bare et kvarter siden vi har lært om dette her. Men kanskje om en uke eller to, eller et år eller to, eller 10 år eller to, så kan vi se nytten av det. Men jeg håper faktisk at vi ser nytten av det allerede om noen uker. Men altså fra vi på en måte oppdager en ting, for eksempel den egenskapen her,
til vi ser det, svaret på spørsmålet, hva er vitsen? Det kan ta lang tid. Men jeg håper at vi greier å svare på hva er vitsen når det gjelder eksponensialfunksjonen, at vi faktisk får den erkjennelsen i det kurset her i løpet av høsten. Ok. Da har jeg lyst til at vi skal gå på side, vi kan bare nevne det, hvis vi går på side 196, tror jeg det, så er det mange måter å beskrive det tallet her på. Det kan også bestemmes ved en grenseverdi, ikke sant, for definisjonen her. Hvis vi ser her, så her skal vi bare prate oss litt gjennom, for vi skal ikke gjøre så stort nummer ut av det egentlig. Men det nummeret jeg vil gjøre ut av det her, er det at det der er definisjonen av den deriverte. Og det der tekniske der, definisjonen av bratthet, den ser sånn ut generelt, alltid. Alltid sånn. Og det her betyr geometrisk sett, det er deltaen her, altså når vi kunne skrive det her, og her kan dere skrive ovenfor, rett ovenfor her, så kan dere alternativt skrive bare at det står altså lim, står det, delta x går mot 0, delta y, det på delta x, og det så små, det på en måte så små trekanten her, delta y og delta x, det den hvite trekanten. Men når den hvite trekanten blir fryktelig, fryktelig liten, altså at den her blir mindre og mindre og mindre, så blir det en ekstremt liten trekant, da vil den her, skal vi se, tar det under her i, da vil den her gå mot deltaen går mot en d, det y, det x. Og det her betyr, når det er sånne d'er i stedet for delta, så betyr det bare at den der trekanten her har blitt mye mindre. Så det her er en grenseverdi, og limit, vet dere hva det betyr? Limit, det betyr grense. Og en grenseverdi er når, i dette tilfellet, når trekanten blir mindre og mindre. Så det er en grenseverdi, og det å sette for eksempel en funksjon her, eller hvilken som helst eksponensialfunksjon, inn i den definisjonen, så får vi en grenseverdi. Så 1, 2,7 kan faktisk formuleres som en grenseverdi. Dette er litt teknisk, men jeg har lyst at dere skal vite og kunne svare på spørsmålet. For eksempel det her, hvor kommer dette fra? Og det var faktisk noen som spurte det spørsmålet i salen, og det er et veldig godt spørsmål. Hvor kommer dette fra? Jo, det kommer herifra. Hvis du skulle ha vist dette, så må du gjøre 4-5 linjer med regning, deriblant en såkalt grenseverdi. Og det er ikke et stort tema i det kurset her, for da blir vi veldig sånn opphengt i matematisk-tekniske detaljer. Og det kan vi heller ta, jeg skal til å si, en senere gang, hvis det blir en senere gang. For at vi er interessert i å bruke og se konsekvensene. Hva betyr det her i økonomisammenheng? Hva betyr det her i logistikksammenheng? Jeg som fysiker kan si at jo, det her betyr noe i fysikksammenheng, for eksempel innen radioaktivitet. Det kan jeg si som fysiker, at verden kan beskrives av sånne funksjoner, men det er flere enn bare fysikksituasjoner som kan beskrives ved en funksjon her. Og det er økonomisituasjoner og logistikksituasjoner. Og det er det vi skal se på sammen. Før vi gjør det, så vil jeg bare gå gjennom noen regler. Så alle kan slå opp på side 199. Det som vi kan gjøre der, slå opp på side 199. Jeg vil skrive opp en liten ting her, som en liten påminnelse. Jeg vil bare skrive opp noe som vi har lært før,
som sto I del 1 I kurset. Og det var noen sånne potensregler om at hvis du har x oppe I Nils gange x oppe I Marius, det noen som husker I hodet hva x oppe I Nils gange x oppe I Marius var? X oppe I Nils pluss Marius. Det rett. Noen som husker også det at hvis vi hadde x oppe I minus Nils, så det, kan det skrive på hvilken form? Lærte vi I del 1 I kapittel 2 eller noe sånt? 3. 1 del på x oppe I Nils. Hva slags huskeregel og navn av det kalte akkurat den regelen her? Kjelletrikset, ja. Så hvis jeg bytter om det her, I stedet for å skrive x her, så bytter jeg om det her. Og så bytter rolle på samme måte som vi... Du ser det rollebytte her. Så tar vi og bytter rolle en gang til. La oss se på det her. Det var det vi lærte I kapittel 1. Var det I kapittel 1? Ja, del 1 I hvert fall var det. Del 1 I kompendiet. Og nå vi I del 2. Del 2, det her. Hvis du bytter ut den x-en der med e, og så I stedet for Nils så satt vi x der, så tar vi e I x til e I yte. Hva tror dere det blir, gitt at dere vet dette? Hva tror du at det der blir? Bra, e oppi det x pluss y. Og så en siste liten, lille ting, e oppi det minus x til. Hva tror dere det? Jeg lurer på om dere forstår hva jeg skal skrive nå. Ser dere den elegante symmetrien? Dette en kjempeting innen matematikk. Dette en kjempeting innen fysikk. Symmetria. Naturen har innebygd ekstremt mange symmetrier, og også den økonomiske og logistiske verden har innebygd mange symmetrier. Se på dette her, for eksempel, som en symmetri innen matematikkens verden. Dette var det vi lærte om I kapittel 1 når vi hadde en vanlig situasjon og x-en I den vanlige etasjen. Der har vi snudd om rollene og tatt tallet ned, 2,7 ned, men tatt x-en, altså variabelen, opp I eksponenten, altså det man bytter roller, speilvendt om du vil. Men se symmetrien, de nøyaktige samme reglene som vi lærte om I del 1, gjelder også I den speilvendte situasjonen. Så alle disse reglene der en nøyaktig lik dem vi lærte I kapittel 1, eller del 1. Helt lik. Ingen forskjell. Vi lærte om kjellertrikset I del 1, Vi lærer om kjelletrikset I del 2. Det samme trikset. Så jeg tror kanskje faktisk at dere kan bli lei av at jeg holder noe på å repetere, for det faktisk det vi gjør, for dette det samme som jeg lærte om fra før. Alle disse reglene her har vi lært om før, og
alle disse reglene her gjelder I den speilvente situasjonen. Og da kan vi spørre spørsmålet kanskje litt filosofisk. Hva det som kommer først, og hva det som kommer sist? Altså, hva det som liksom utgangspunktet? Tilfeldigvis så valgte vi å starte I kurset her med det vi kalte en vanlig situasjon, med å ha x-en der nede. Det lærte vi med kapittel 1 og 2 og så videre. Altså den potensreglene. Men det mer naturlig å starte der, eller det mer naturlig å starte der? Hvem vet? Men vi gjorde det sånn, så om det her liksom utgangspunktet, og det der liksom spillevente versjonen av den, eller omvendt, det vanskelig å si. Men de helt symmetrisk. Så har vi det ene, så har vi også den speilvente broren eller søstra. Og her sånne to små regler. E I nullte en. Whatever I nullte en. Og her, hvis vi bare skriver E, så det samme som E I første, men vi gidder ikke som regel å skrive, hvis vi har en funksjon her, hvis vi har en funksjon sånn, f av x, oi sånn, er lik x. Det bruker vi å skrive. Vi kan skrive hvis vi vil, at det her x I første, men det gidder vi som regel ikke. Når det ikke står noe, så den ene. Vi kan også skrive g av x, er lik E I første, eller bare E. Og det 2,7. 2,7. Men når det ikke står ener der, så betyr den ener, så da dropper vi det. Akkurat sånn som vi lærte om I kapittel 1, eller del 1. Vi tar oss en pause.